For raskt å repetere hva som er midt i Norge, har jeg tatt med denne kartskissen. Men la ikke dette innslaget forhindre dem i å gjøre deres små refleksjoner over det liv som utfolder seg en travel dag på kaien i Sandnessjøen. Når man virkelig har fornemmelsen av at den flere hundre meter lange kaien representerer et livsviktig knutepunkt mellom fjordene inne i landet, utværene ute i havet og den verden som åpner seg mot sør. Det er mye komplisert teknisk utstyr ombord på en moderne snurper, slik som på Dønnabuen av Sandnessjøen. Det er ekkolodd, det er rastikk, det er radar, det er hydrauliske styresystemer, og alt det som kan hjelpe et fartøy til å skaffe de store fangstene. Har de vært fornøyd med fiske hittil, skipper Helge Åkerøy? Ja da, vi har vært fornøyd. Akkurat i år så har vi ikke vært så mye ute og drevet. Vi er kommet sent nedover. Det er bare to dager vi har vært på skya her. Her kaster statsråd Kjell Bondevik et siste blikk på sakens dokumenter før de går videre til Riksantikvaren. Det han holder i hånden er auksjonsdokumentet fra 1865, som markerer salget av Alstahaug til private. 100 år har altså gått før man fant ut at Alstahaug prestegård kanskje var et kulturminnesmerke som det offentlige burde ta vare på. Navnet Alstahaug er jo kjent av hvert eneste skolebarn i Norge, gården til dikterpresten Petter Dass. Vi låner hans egne ord. Ved Alstahaug prestegård finnes at se, syv søstre som fletter sin lokker i sne, syv damer og alle så hvite. Hvorav i landkortene meget går ry, hvis topper oppstiger anselig i sky, og sees i havet så vide. Denne sparebøssen var jo full av penger, men det er vel neppe nok til å sette alt dette i stand. Hva skal gjøres videre? Vi spør formannen i Petter Dass minnekomité, Per Milde. Det er det vi tenker nå på, å få stiftet en forening til, for å virke for at her skal bli et museum. Og i det inngår jo også da først og fremst å forsøke å få restaurert denne gamle bygningen. Helgeland Trafikkselskap har rundet 100 år, og på jubileumsdagen lørdag var samferdselsministeren statsråd Håkon Kyllingmark til stede under jubileumsmiddagen. I går var befolkningen i Sandnessjøen møtt fram for å se selskapets fartøyer defilere på havnatten til trafikknutepunktene på Helgelandskysten. Den omfattende biltjenesten har utviklet seg etter siste verdenskrig. Og her kommer de, og de som er først, det er jentespeiderne, det er KFUK, som var tidlig ute i morges
for de har med flaggheisinga på stedet å gjøre. Og det gjorde de fra seg i 8-tida i morges. Og så Kjøtta skole, det er skolefan, som seg hører og bør Hårek av Kjøtta, han er inne i den gule sirkelen på mørkeblå bunn. Og skolen består av en 60, mellom 60 og 70 elever. Her går formann i 17. mai-komiteen, kjøpmann Jørgensen. Her er skikken den at 17. mai-komiteen danner en slags baktropp. Det var klokka 10.34 i formiddag at redningssentralen fikk melding om at vraket med de fire omkomne var funnet på Aksla ved Stortind om lag 4 kilometer sør-sørvest av Stokka flyplass, i en høyde av om lag 500 meter. Det var en redningspatrulje fra Heimevernet som fant flyvraket. For knapt 10 år siden fikk Sandnessjøen riksveisamband med fergeleie i Leines-Odden. Siden dette sambandet ble åpnet er trafikken fordoblet. I fjor fraktet fergene 72 000 kjøretøyer, og fergesambandet er i ferd med å utvikle seg til en flaskehals på Riksvei 17. Prognosene viser en ytterligere fordobling av trafikken innen 1980. Dette er bakgrunnen for planene om en bruforbindelse som ble lagt fram på et møte i Sandnessjøen i kveld, og som samlet stor interesse. Det er nå om lag 10 gamle skip som ligger i opplag ved Holmvika, noen kilometer fra Sandnessjøen og like ved Riksveien. Blant dem er 6 russiske trålere som nylig er kjøpt for opphogging. Skipene eies av et norsk opphoggingsfirma. Flere av dem har ligget i Meisfjorden i mange år. De forskjønner nettopp ikke omgivelsene, og skipene skaper også visse vansker for adkomsten til og ferselen på fjorden, hvor det fortsatt drives fiske. Så vil vi oppnå det beste resultat for kommunen. Vi anser det for veldig viktig med den utbyggingen vi står foran, og med de mange industriarbeidsplasser vi får, at det er et nært samarbeid mellom industriarbeideren og kommunestyringen. Og dette er Siva-anlegget i Sandnessjøen som det snakkes så mye om, og som har satt kommunen på en hard prøve, blant annet når det gjelder husbygging. Og fortsatt gjenstår mange problemer som må løses i de nærmeste årene. Men ellers bærer det daglige liv i distriktet lite preg av at man kanskje står foran et såkalt politisk systemskifte. Den største debatten synes til nå å ha dreit seg om hvorvidt Arbeiderpartiet skal møte de ikke-sosialistiske partiene til debatt enkeltvis eller samlet. Tallet, og som naturlig nok er på offensiven. Og på et møte i Sandnessjøen i går kveld sa partiformann Kåre Kristiansen at partiet står foran et kommunalpolitisk gjennombrudd i våre 3 nordligste fylker. I de fleste år hadde kommunen hatt en beskjeden boligutbygging. I 1975 ble det reist 290 boliger, en femdobling i forhold til året før. Man ble nødt til å improvisere for å dekke etterspørselen, og løsningene ble ikke bestandig de beste. Dette boligområdet ville neppe blitt godkjent under normale forhold. Mens boligbyggingen var på det mest hektiske, skjedde ting nokså ukontrollert. Økonomi ble prioritert framfor miljø og trivsel. Husene vi ser her er gjennomgangsleiligheter for ansatte ved Nordland Offshore. Boområder av denne typen kan neppe innfri kravene om et godt sosialt miljø. Og spørsmålet som må kunne stilles er, hvor var egentlig sosialstyre og helseråd da industriutbyggingen skjedde? Svaret er at disse to instansene overhodet ikke ble spurt om hva de mente. Det er jo vanskelig å gi uttrykk for hva politikere og planleggere. I dette lukkede kommunestyrevedtaket en gang for noen år siden, så hadde man vel en sånn formell mulighet til å styre. Men etterpå så er det så desidert blitt mer og mer styrt. Det var først ved en restaurering for 10 år siden at den gamle altertavlen igjen kom til syne for menigheten, ved at man åpnet en bue inn til middelalderkirken.
Kuppelen på Alstahaug kirke er typisk for mange kirker i Nord-Norge. I tårnet henger en kraftig klokke som Peter Dass fikk innkjøpt fra Amsterdam. I fjor høst ble det plutselig kjent at Forsvaret var interessert i å bygge ut denne flyplassen til militære formål. Det tenker seg en utbygging i to byggetrinn. Først fra nå 800 meter til 1600 meter, deretter om ytterligere en del år en utvidelse til om lag 3000 meter. I alt vil Forsvaret legge beslag på en strekning på 4 kilometer fra denne bukta og nordover. Mellom 20 og 30 husstander blir berørt av utbyggingen. Flere gårder må bort, og ingen vet i dag noe særlig om hvor mange som vil bli berørt av blant annet flystøy fra aktiviteten på flyplassen. Kontrakten med de to store konsernene ble inngått høsten 1980, og den lød på 170 millioner kroner. Dette er det største og det mest kompliserte byggeoppdraget Nordoffshore har hatt, og alt tyder på at det er løst tilfredsstillende. Byggingen av de to spesialskipene som skal frakte våtgass og ammoniak har gitt den tidligere problembedriften i Sandnessjøen verdifull erfaring, som gjør at Nordoffshore nå kan stille sterkere i konkurransen om framtidige oppdrag i Nordsjøen og Nord-Norge. Ja, det var mange som sa at de kunne ikke gjøre det, men så sa det er jo bare tull. Så det er det eneste, men ellers så fungerer det godt. Og vi kan jo lage en kortere også hvis vi vil, for det viser seg at stabiliteten er jo god på. Da, nå kan vi kjøre.